kan gjenta etter meg det jeg sier. Og hvis det noe vanskelig, så kan jeg gjenta det på nytt. Okay. Bismillah. Bismillah. Irrahman. Irrahman. Nirrahim. Nirrahim. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallahu illallahu Muhammad Dur-Rasulullah La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah Rasulullah Ashhadu Allah Ilaha Illallahu Wa Ashhadu Anna Muhammadan Abduhu Wa Rasuluh. Og det betyr at det er ingen andre Gud utenom Allah.